Velkommen til En smak av sommer. I dag så skal vi lage risotto på gode, gamle måten. Vi skal være ute, det skal smake sommer, vi skal ha norsk asparges. Dette er digg. For meg så er dette er sommer. Altså. Det er kun én bonde i Norge som dyrker frem asparges, jeg vet om i hvert fall. Vassa-asparges. Ja. Når denne her kommer på markedet, da, både kokker og sånn matnørder, da blir du lykkelig. 17. mai og jul og påske alt på en gang. Og da vet du at det ligger noen gode uker foran deg. Ja, dette er skikkelig snedder. Så den beste måten å lage dette på, synes jeg da, enten er aspargesuppa, eller for eksempel en risotto som dette. Mm-hmm. For når du lager risotto, så har du liksom den gode risen som trekker til seg både kylling, kraft og vin og litt urter, og så selvfølgelig aspargesen da, som er viktig å få frem med hverandre da. Mm-hmm. Som alltid, litt godt smør. Meierismør. Kan bruke olje hvis du vil ha en litt magere variant, men jeg tenker i dag så kjører vi på. At når vi lager mat på TV, da er det alltid topp. Creme de la creme. Fest. Ja, da er det fest. Så, for det er jo liksom ikke hver dag. Og så i dag har vi funnet frem tre sleiver. Siste gang når vi lagde risotto, da lagde vi soppesotto. Nede hos dere på Øygaard. Da hadde jeg ikke med meg tre sleiver. Og da fikk jeg en melding fra noen her, for det er neste gang så måtte jeg ha tre sleiver. Veldig bra. Pass på han. Sjekk at han gjør rett nå. Plutselig så går han på en smell, og da ringer du meg eller han. Greit, jeg får tilbakemelding da, altså. Litt sjalottløk. Et par stykker. Jeg skal bare frese. Så tar vi og skru ned litt her. Det skal ikke brunes. Jeg skal bare få en gyllen løk. Lukten av stekt løk. Og sjalottløk er god. Det er godt. Jeg digger, altså. Dette blir liksom basen til risotto nå. Hvis du spiser veldig mye løk, André, hvordan blir du da? Det spørs hvordan du tåler det. Frisk? Ja, jeg tror løk er sunt, altså. Ja, frisk og glad. Så kvittløk? Kanskje litt lite venner noen dager. Ja, men det må man tåle. Kvittløk. Nå tenker jeg det var ganske stort, så du tar et halvt. Da fjerner alltid jeg stilken. Den er i midten, det? Ja. Fordi? Kvass og smak. Det er ofte det som gjør at du kan gå gulpallet på kvitløk. Er det sant? Du får en litt sånn mildere kvitløk når du tar den vekk. Kan det være at det ikke lukter så ille da? Mye mindre i hvert fall. Ja, men dette, hvorfor har ingen sagt det til meg før? Hæ? Det er triks, vet du. Det var jo kjempelurt. Ta med den oppi, etter løkene begynte å bli litt sånn gyllen. Kvitløken blir veldig fort brent. Hvis du hiver den oppi litt tidlig, så blir den mørk, vet du, og da blir det en helt annen smak på den. Sånn. Så er det risotto. Risotto-risen. Det er en egen ris. Ja, italiensk arborio-ris. Som du kjøper der du har butikk? Ja, de selger den nesten alle veier nå, altså. Både på lavpris og supermarked. Det er ganske mange som bruker risotto-ris nå. For det, hvis du bruker andre typer ris, blir det veldig sånn klebrig. Den her holdformen min, ja, den skal være litt sånn tygge motstand, ja. Så i risotto rører vi mye. Når vi har væske oppi, så skal vi ha vin oppi nå, og så skal vi ha kraft. Når du rører, så rører du stivelsen ut, sånn at det blir en slags så saus som binder det sammen. Da, så det blir trekt ut fra risen. Så her. Så skal risen heller ikke ta farge. Klør vi på et par desiliter hvitvin, tørr hvitvin. Tørr hvitvin. Med guffer på fullt der. Og du kan kjøre etterpå for de som bekymrer seg for det. Ja da. Så skal denne koke inn. Det går ganske fort når man har full guffer nå. Dette er en base for risotto da. For her kan du egentlig tilsette masse annet oppi. Nå skal vi tilsette litt stekt asparges oppi etterpå. Og litt aspargestopper. Men her kan du ha oppi mange andre ting også. Du kan ha vårløk oppi etterpå for eksempel. Safran kan du ha oppi nå. Blåskjellkraft i stedet for kyllingkraft. Det er uendelige muligheter. Jeg har smakt sinnssykt mange forskjellige risottoer. Hva er favoritten da? Jeg er veldig glad i aspargesrisottoer, men også blåskjellrisotto for eksempel med safran. Da får du liksom den skikkelig gule risottoen med deilige blåskjell oppi da. Det var sommer for meg. Det lager ganske mye altså. Nå trenger det litt kvalitetstid, eller hva skjer nå? Nei, nå skal bare vinen koke inn, og så
skal vi spe i med kraft. Så det som er litt av greia her nå, at en skal ikke ta all kraft oppi. Nå skal det cirka 4 dl kraft oppi her nå. Men hvis du har alt oppi på en gang, så blir det jo sånn suppa. Det som er meningen da, at du koker inn vinen her nå, det er snart gjort. Så tilsetter du ei og ei ausa da, med kyllingkraft. Og så koker det inn, så tilsetter du en ny ausa. Kyllingkraft, har du lagt den selv, eller har du brukt den? Den er faktisk kjøpt på butikken, skikkelig kyllingkraft. Ja. Men jeg koker ofte selv også, både på kyllingbein og fiskebein og skalldyr og sånne ting. Men hvis du ikke har, så er det en veldig god en som finnes i butikken, som er naturlig da. Så selger de små begerne. Ja. For jeg synes ikke det er det samme å ha vann og buljongtann, det er liksom ikke helt samme. For du koker det sånn inn her, og det blir litt sånn syntetisk smak på det. Så prøv å bruke skikkelig kraft, enten som du lager selv, eller det er skikkelig de selger i butikken da. Nå ser du her, nå er jeg snart kokt inn vinden, og da ser du allerede stivelse begynner å komme ut her nå. Det er en sånn tjukke saus som legger seg rundt, men nå er den jo fortsatt for hard, så det tar ca. 15-16 minutter fra du begynner å steke løken og risen oppi, til den er ferdig da. Så nå skal vi begynne å spe i. Egentlig ikke så lenge. Nei, det her. Så kan du gjøre masse annet i mellomtiden. Oppvask og rydding og dekke bord. Og, men du må borte og røre litt av og til. Man må ikke svise seg. Det er sånn multitasking, vet du. Ja, ja. Sånn er det å lage mat. Sånn. Så er det egentlig prosessen da med ei ausa om gangen. Så må du røre imens, sånn få ut stivelsen i risen. La du det koke inn nesten helt inn. Så tar du en ny ausa oppi. Sånn gjør du da. Så er det siste rest i slutten, da skal den ha litt ost oppi, litt mer smør, og så asperges. Litt gressløk og så videre. Nå kan vi komme tilbake når vi har rørt litt der i stunden. Da har risottoen stått og putret i 10 minutter, mens jeg og Andrea har holdt på med 1000 andre små ting, og gjort klart. Neste skritt. Nå har den jo kokt nesten inn en gang til. Nå har brukt opp mesteparten av kraften. Så smakte jeg på den, og da kjenner jeg at nå begynner den å nærme seg. Det skal være litt tygg i riskornet fortsatt når man skal spise den, så det må være litt igjen. Nå skal jeg gjette hva det er. Det er mascarpone. Det er det. Var det det? Yes. Nå har vi lagt mat med litt italiensk fri så mange ganger at selv jeg hadde lært det nå. Ja, ja, ja. Du kan ha fløte eller creme fraiche og sånt jo, men jeg synes den er litt liksom fyldig. Jeg gir den litt mer hold i retten. Ja, jeg synes at den blir litt fyldigere, og så får du selvfølgelig en fin farge nå. Litt lysere. Nå har jeg brukt ganske mørk kyllingkraft. Så ser du denne her smelter ut, så det blir jo nesten sånn en fløte tilsett i. Så det fine syre i osten nå. Så skal bare den få smelte, og så skal vi tilsette de andre siste ingrediensene. Da har jeg selvfølgelig sjefen i risottoen i dag. Aspargesen. Hva har du gjort med denne? Den har jeg bare vasket først, og så har jeg delt den i sånne tunne skiver, og så har jeg bare frest den i bittelitt smør. Det er ikke et minutt engang. Ja, jeg skulle akkurat si det, for det er altså så utrolig lett å gjøre bittelitt for mye. Nei, her, det er viktig at det er noe, det er at det skal være litt tygg igjen. At det ikke blir helt sånn bløt asparges. Sånn, bare vende med den inn i soppen. Litt mer kraftig. Sånn. Ser bra ut. Blåser litt i dag, så den blåser den litt kaldere. Så blåser den lukter bort til meg. Ja, ja. Kjenner du om det lukter godt, du? Ja. Pepper må man alltid ha. Sort pepper. Litt salt. Skal vi smake til et hår da, men det er nok salt i. Så ser jeg du har parmesan på fjølet, og sitron. Sitron. Jeg er glad i sitron, vet du. Jeg tror du bruker det til omtrent det meste. Kan? Jeg har det i ganske mange ting, altså. Alt fra forrettet til dessert. Bakverko. Sånn. Og så må alltid ha litt mer smør. Ja. Ekte smør. Ja, kjør på med litt mer smør. Sånn, tenker jeg holde. Men legg ikke med sånn en innholdsdeklarasjon med kalorier og sånt i dag, hæ? Med kolesterol? Nei, ikke i dag. Neida, vi kjører på når det er fest, vet du. Så, parmesan. Det er å binde risottoen litt da, det er masse smak selvfølgelig.
Då är du snart i mål. Då är han klar. Vi måste smaka då. Men bara osten får smälta. Absolut. Nej, rörar mig gott. Det är semi risotto att du röra hela tiden. Så stivelsen ut i soppan. Ska aldrig risottoen bli sån, ska inte vara som pudding. Ska inte vara liksom gröt. Jag måste säga att jag har smakat den puddingvarianten. Nej, till och med på restaurang. Nej, det är inte gott att han ska helst vara lite. Har kokt lite för mycket då? Ja, antingen så har de förkokt risen lite eller så har de kokt den för massa alltså. Och så inte haft någon vätska i slutet och risen drar ut sig vätska hela vägen. Jag liknar han heller, är lite för flytande, en lite för fast alltså. Ja. Ny smak alltså. Är du förnöjd? Mm. Inte för mycket kokt, lite motstånd. Hur smakar? Som elegant sådär. Säg aldrig nej till det. Ja, varm alltså. Ja, okej. Okay. Då du bränner dig. Får jag göra något annat du, mens jag blåser. Vinden blåser på dig, ja. Gott. Det var jättegott. Nu är det ju ganska kraftig kyllingkraft. Ja, da, det var som känner kyllingkraft, men du känner lika väl. Mat för vuxna som är glad i god mat. Ja, men du känner lika väl aspargesen alltså också. Aspargesen var bara krispig och det blev jag imponerad över. Så, var det en god portion här. Så är det asparges här, så jag bara att i kokande vatten i inte länge. 20 sekunder. Ja, för det är alltså så fort. Och gör det för mycket. Det är nästan så du kan lägga det i isvannet bara för att vara säker på. Ja, jag hade isvann då. Nu vänder det lite olja då, så lägger du det på toppen. Och så har man lite gräslök på toppen här. Och så får lite ännu mer färger då. Voilà. Lite ja. Och rätten den heter risotto med vassarasparges. Vassarasparges. Norsk god asparges, slakt på italiensk vis. En smak av sommar. Detta är en smak av sommar.